was lost. In the chaos, the sword fell to me, a lone warden. I would wield it true, to aid those in need. As for the rest, the desperate few, those who would pillage and despoil, I would fight. Foreigner, Year 8, Season 1, The Sword of Ashfield. I know. They recorded Abbott. Commanding Abbott. Abbott. Taking over. Mm-hmm. Prisoner Ashfield. Abbott. This one. And the cost of advanced edition. Oh, cheats. And then top it. Yeah. Finish him, I have a tax of one and call him for execution. I'll call the cure brewer. Victory! Okay. These are four executions. Oh, I'm chosen. Round two. Okay. I'm prepared for the die now. No, I'm not action and for execution. Is there any execution in a duel? No, yeah. That's where everyone needs to come around. Round three. Oh, that's perfect. Okay, alright. Jeez. Oh, I'm gonna throw him to the person, I'll just hit him.
Åh, oh, det var dyrt, ass. Ja. Har du det? Jeg har vannet faktisk det. Ja, ok. Jeg må skjønne. Jeg har alltid oransje over, jeg ser det bra. Ja. Så er det utenfor guarding. Gardener, ja. Lokker han igjen. Ja. Ja, du, den her er skjønt, ja. Hvis sveider blir blokket der, så blir det blokket. Ja, det er jævlig ting og så her, altså. Du tenker på hva jeg liker nå, og sånn. Det er en parry. Så blokker den tilbake litt, og så stopper det sånn. Så hva skal vi gjøre? Ja, du kan, om du blokker der, så kan du parry. Å, kult. Ja, en del av det, i hvert fall. Ja, kult. Ja. Alt en gang, ja. Ja, shit. Ja, jeg vet det. Jeg var litt sur på Twitter, jeg. Jeg tror jeg... Nei, det var for en kjøst, du. Tror jeg ikke det var noe, ja. Nei, noe, noe, ja. Helt sørt. Hvorfor var det? Ja.